Hur högt är det under taket här nu? Här är det 1,60 meter. Och här är det faktiskt ganska högt. Det här är högt igen. Det var högt, ja. Här måste skolla jämtas ut på vägen. Så går det på. Kom vägen helt ut i dagen i silo. Nu går du ut här på det här bonden. Nu går du ut på bästa helt i dagen. De fleste av oss er jo ganske fokusert, og vi vet hva vi må gjøre. Så hvis du sitter i en helt egen verden og gjør et eller annet, så kan du, det kan fort gå ille. Det er fort gjort. Du ser nå disse maskinene som går her inne. Det er 50 tonn den maskinen. Og du ser nesten ikke hvor du kjører den. Hva sier du? 50 tonn? Nei, hva? 50 tonn, ja. Du fjernstyrte den. Da har du sånn fjernkontroll av kjøret. Altså, det er litt mer sånn åpent samfunn der oppe, der alle har god tid, rett og slett. Hjemme så er det jo litt mer sånn at folk ikke har tid og skulle vært her og skulle vært der. Her oppe så skal de jo ingen plass. Den lengste veien å kjøre, det er jo fra Longyearbyen til Gruve 7. Det tar jo 20 minutter. Savner du fastlandet eller Norge, den bygden? Ja, enkelt tidspunkt så har jeg gjort det. Det er så mye ting du må legge fra deg når du kommer opp hit.